Nå kan vi jo også derivere sinus x og cosinus x og tangens til x, men det finnes jo litt mer sammensatte uttrykk, og man får som regel ikke oppgave å bare derivere de. For eksempel så kan man jo få i oppgave å finne den deriverte av 3 ganger sinus til x. Og de samme regnereglene gjelder jo her også. Nå er det jo den funksjonen vi faktisk har lyst til å derivere, mens det her er en konstant som er ganget på, og regelen for det sier jo at den konstanten bare blir med. Så det er det samme som å ta 3, og så ganger du det med den deriverte av sinus til x. Så det her blir da 3 ganger cosinus til x. Så den er jo grei. Men hva hvis vi skal derivere sinus til 3x? Så vi skal derivere det. Og her kommer det med kjerneregel inn igjen, fordi hvis du har vært borti det med å derivere logaritmer og sånne ting, og eksponentialfunksjoner, og det håper jeg jo for all del at du har, så kan du også bruke kjerneregelen på akkurat samme måte her som du ville ha gjort der. Vi kan ta og definere 3x som kjernen. Så u er lik 3x. Så finner vi en g av u, altså en ny funksjon med hensyn på kjernen, som skal være den samme som den funksjonen vi startet med. Så vi kan jo kalle den for, ja, det blir jo da sinus til u. Det er akkurat det samme, siden u er 3x, så står det fremdeles sinus til 3x her. Og det vi gjør da, er at, ja, hvis vi bare kaller f av x for sinus til 3x, så vet vi da ved kjerneregel at den deriverte av f av x, den blir da den deriverte av hele funksjonen med hensyn på u, så det blir da g-derivert av u, gange den deriverte av kjernen med hensyn på x, så u-derivert av x. Og det her skal ikke være så veldig vanskelig. G av u er jo sinus til u, så hvis vi deriverer det her med hensyn på u, så får vi bare cosinus til u. Ups. Så da skriver hele greia. Det blir cosinus til u. Og så skal vi gange det med den deriverte av 3x med hensyn på x, og det blir jo bare 3. Så det blir da 3 cosinus til u, og u er jo fremdeles lik 3x. Så da får vi det på den måten. Og i det tilfellet her så er jo det noe som kan generaliseres for alle konstanter som står på den plassen her. Altså når du skal derivere sinus til ax, der a er en vilkårlig konstant, så vil det bli a ganger cosinus til ax. Og det er veldig mange som har den tendensen at når de skal derivere sinus til for eksempel 4x, da tenker jeg om a, ja, men den deriverte av sinus er jo cosinus. Så da blir det cosinus til 4x. Men de glemmer å bruke kjerneregelen. Altså du skal gange det her. Det her er jo for så vidt veldig riktig, men du må huske på å gange det med den deriverte av kjernen. Og i det tilfellet her så er kjernen 4, eller sorry, 4x. Men den deriverte av 4x er jo 4. Så da blir det endelig riktig. Skal vi se. Har jeg nå flere eksempler på lager? Vi kan jo for eksempel ta, ja, vi kan ta, hvis vi har f av x, da tar vi bare en skille, ups, vær så snill, slutt. Vi kan ta og lage et skille her, bare sånn at vi kan bruke f av x om igjen. Så la oss si at f av x er lik cosinus i andre til x, og vi skal derivere den. Så det er jo samme som å skrive cosinus til x oppi de andre. Det er bare en annen notasjon. Vi setter eksponenten her i stedet. Så hvis vi har lyst til å derivere det her, så f derivert av x er det vi har lyst til å finne i rosa. Så kan vi jo igjen bruke kjerneregel. Så vi kan bare kalle det her for u. Så vi har u er lik cosinus til x. Og da kan vi også bruke u-derivert av x, som da blir det den deriverte av cosinus med x. Wow. Den deriverte av cosinus til x med hensyn på x, som er minus sinus til x. Og hvis vi da finner en g av u, altså en funksjon med hensyn på denne kjernen, som gjør at funksjonen fremdeles er det samme,
så får du u i andre. For siden u er lik kosinus til x, så står det også her kosinus i andre til x, eller kosinus til x oppe i de andre. Så det er akkurat det samme. Så det betyr at vi fremdeles er på utkikk etter g-derivert av u gange u-derivert av x. U-derivert, sorry. Så g-derivert av u, ok, hva er den deriverte av u i andre med hensyn på u? Det er jo bare 2u. Og så ganger vi det med den deriverte av kjernen, som er kosinus til x, og den deriverte av kosinus til x er jo minus sinus x. Så da får vi 2 gange u, og u er jo fremdeles kosinus til x. Og så ganger vi det med minus sinus x. Så vi kan jo da også skrive det som minus 2 sinus x kosinus x. Så den er jo fin. Og ja, bare som trening så kan du jo prøve å gjøre akkurat det samme for sinus i andre til x og tangens i andre til x. Det vil være veldig lignende. Det er igjen bare å bruke kjerneregel. En ting som er veldig fint med kjerneregel er at dersom du er usikker på om den kan brukes, så kan den som regel brukes. For eksempel, hvis vi tar f av x er lik sinus til x, bare sinus til x, så vi vet jo allerede hva den deriverte her blir, den blir kosinus til x. Men la oss si at vi har lyst til å bruke kjerneregelen allikevel, så vi definerer det der som kjernen. Altså vi har u er lik x, og u-derivert av x, det blir da derivert av x med hensyn på x, som bare er 1. Og det betyr jo at når vi skal finne det her, så ja, hvis vi har det samme som før, g av u, det blir jo da den samme funksjonen, men skrevet med hensyn på u, så det vil jo igjen da bare bli sinus til u, og det her kan kanskje bli litt mer rabling enn det er verdt. Men det er bare for å demonstrere at kjerneregelen kan brukes uansett. Så hvis vi da finner g-derivert av u, det er jo da kosinus til u. Og så ganger vi det med den deriverte av u, som er 1. Så står vi igjen med kosinus til u, som er x, gange 1. Så igjen, kjerneregelen, det er noe som så å si alltid kan brukes, selv om det... I tilfellet her så er jo det her bare noe, hva skal man si? Siden vi allerede vet svaret, så er det jo veldig greit å komme fram til, siden vi bruker svaret for å komme fram til svaret, hvis det gir mening. Men som sagt, kjerneregelen kan alltid brukes. Og selv om det her kanskje var en litt rablet måte å forklare det på, så håper jeg likevel at du fikk med deg poenget.